Bellini er en italiensk drink som kombinerer fersken med prosecco. Den er lett å lage og smaker fantastisk. I en klassisk Bellini skal det brukes hvite fersken, men det fungerer også fint med vanlig. Gi alle et lite kutt på toppen, for det løsner skallet når du putter det i kokende vann. Skjær av ferskenkjøttet og putt det i en mikser. I mikseren så tilsetter du også litt sukker og en halv sitron. Dette gjør det veldig godt. Kjør til en puré og sil av. Da får du en helt glatt ferskenpuré som passer perfekt sammen med prosecco. Når du skal servere gjestene, så heller du noen teskjer med ferskenpuré i hvert glass, topper med prosecco og rører litt før du igjen gir en liten topping med prosecco. Da får du et perfekt resultat og en deilig velkomstdrink. Perfekt på 17. mai også. Lykke til!